Det er sommer, det er sol og bare gleder, og særlig når man er glad i travsport med storløp på rekke og rad gjennom sommeren og høydepunktet. Oslo Grand Prix til helga, i hvert fall for norske travfans på mange måter. Så er det Bjerke i dag også, det er all grunn til å nyte det nå, Stian. Ja, det er det. Bjerke har jobbet inn noen voldsomt sterke programmer til helga. Det er imponerende. Så sportslig sett så har vi virkelig noe å se frem mot, og selvsagt skal vi også gjøre det bra på spillet. Det skal vi gjøre, og det skal vi også gjøre i V76, og vi skal enes om en bong. Hasse, Stian, Espen, dere får komme til enighet, slik vi pleier å gjøre i vår lille klubb på onsdager. V76-1, første autostart for kileballer, det er det også for flere hester, men hvordan ser dere på det? Jeg kan starte. Jeg synes at nummer 3 Kilebalder var ganske bra sist. Hadde jo blitt 3 da, hvis ikke Velik hadde galoppert på speedene der. Du har nummer 11 Rappen, som jeg synes egentlig har gjort noen ganske gode løp, men står jo vanskelig til her da. Så har du nummer 4 Tussestorm, som også gikk i et ordentlig løp sist. 2 Krovar har galoppert mye, men vant jo et løp her når den gikk feilfritt, så Rappen er kanskje. Ja, ja, det er kanskje det, så det har ikke spilt for så mye enda. Nei, men tre kileballer er jo min favoritt i løpet. Men jeg tror ikke det er noen, jeg vil ikke stå på en som banker. Ok, 3-4, og så Krovar og Rappen litt lenger ned på ranken, som det står nå i hvert fall. Hva ser dere andre? Det kan være en grei løsning det. Jeg har hittentil så har vel Krovar vært litt for ustabil til at jeg kanskje er noe hissig på å betale foran, men han har jo sett at han kan litt, men hestene 3, 4 og 11, det er normalt de tre beste hestene slik de har fremstått. Jeg er helt enig med Espen. 11 Rappen, det er en hest som er litt for lite spilt og kan være et interessant spill i løpet. Jeg kan tenke meg å betale for 2 kroer, som jeg tror er med og kjemper om det, om man går feilfritt. En skoglig Molly, sett den et par ganger i Sverige nå, den er på vei opp og fram, så gjenstår å se om hun er god nok til å kunne kjempe om seier mot kilebalder og så videre. Det er eventuelt femte hesten min, hvis vi skal ha på enda en. Ja. Skal vi la oss få på skoglig Molly også? Ja, den står fint til, altså det er greit. Ja. Da har vi på 5 hester i innledningen før vi... Hvis far her på hjørnet klarer å klikke seg videre, så er vi ute. V76-2 skal vi se på nå. Paavo Odin, en av de som peker seg litt ut. Geir Mikkelsen som har kjørt hestene, men nå er det Eirik Høytomt opp. Hvordan ser dere på dennes oppgave? Nei, han har fått fine løp av Geir Mikkelsen. Eirik Høytomt er sjelden, og han har noen minus å ha han i vogna. Fighten han hadde med BB Terje på Sørlandet sist, den var imponerende. Jeg er knalltro på at Paavo Odin bare vinner dette løpet. Han har behandlet, han har fått en liten break nå etter det siste løpet. Og Trond Mikkelsen og Tonje Ramfjord, som har Paavo Odin og treneren og eieren, de gjør en veldig god jobb, og de har kontroll som regel på når han er klar, så det antar jeg at han er. Det er bra hester imot, bevares, men Paavo Odin, det er en mektig hest i grunnlaget. Yes, klart seiersaktuell, sier også Mikkelsen i uttalelser i pressen etter å ha kjørt hesten de siste gangene. Vil dere være med på å spille banker, slik Stian antyder? Jeg er litt inne på det. Jeg synes det er ganske så vanskelig å finne gode holdepunkt ellers her. Og Paavo Odin, distansen 2600 meter, skal han normalt sett takle, og da skal han slå de verste konkurrentene her, som 6 Hornifriggen, 3 Blesslommen har form, 12 Max Molin står dårlig til. Så ni Paavo Odin er med på. Jeg blir med på det. Det er jo hesten som jeg ser imot her med 6 Hornifriggen. Nummer 3 Blesslommen, den ser ikke ut som er noe spesielt seiersvillig, men ni Paavo Odin, nei, vi kan banke den. Ok, da var det enighet, enstemmig vedtatt i panelet, og da blir det sånn. Ok, videre til Real Superb, trent og kjørt av Olav Mikkelborg. Nå er Flashing Boko strøket, og er teten i boksen nå for Real Superb? Det er vel Venezia som jeg tror kanskje er den raskeste på startsiden. Real Superb, når det flyter for travmessig, så er han god på det det meste, men det er litt rann med det å gjøre. Jeg for min del tror at hest nummer 11, Gonina Flash, er den klart beste hesten i løpet, og mener at det er et gedigent underspill, i hvert fall slik som det er streket til nå. Det er det store objektet mitt i omgangen, 11, Gonina Flash, som er en ordentlig bra hest, har en kusk som er
for urutinert til å legge alle penger på. Men vi får håpe at det klaffer, og da tror jeg Gone in a Flash kan være vinner. Skulle jo... superb, Gone in a Flash. Ja, det jeg enig. Jeg enig I 11 Gone in a Flash, den skal på. 1 og 2 synes jeg selvskrevne. De står der de står, og de har... Ja, vi har gjort det bra begge to. Jeg litt inne på at nummer 7 Princess Blue også kan være med, for den gikk et bra løp etter pause sist, og vant jo gangen før, hvor Julie Kahn ble toer. Nummer 9 Sanetti har at pausen god når den fungerer, så har vi på de fem, så tror jeg vi vi gjennom V6-støtte 6-3. Jeg helt enig med det som sagt, og vil nok også legge til at 11 Gone in a Flash skal tidlig på kupongene. 9 Sanetti synes jeg interessant etter pause og kastrasjon når han kommer tilbake nå. Ingen broken contract og ingen Bill Bailey, ellers så spiller vi 5 hester her og kapper også 4 til I bånd her. I hvert fall sånn ranken står nå. Ok, da det V76-4 som på trappene. Ser man på løpet nå, kan egentlig bare se på rad til hesten, og ser man at det litt sånn enten eller. Enten blir det galopp, eller så blir det triumf for favoritten I løpet. Hvordan skal vi forholde oss til det spillemessige? Jeg litt inne på å ta en sjanse da. Ja, nå avbryter jeg Espen, men jeg setter en Norheim Faksine, 6 Gyldenjenta klart først på kapasitet, så holder de 20 meterne som de har fått på Spikmyra, NS4s Lykke, Tyrimai og så videre, Tronstorilla tror jeg, men så de usikre. Men sånn som jeg ser på omgangen, så jeg inne på at vi har de to kanskje beste hestene på kupongen her, og at det kan være en lås sånn sett da, I mine øyne. Ja, nummer 15 Tyrimai inne blant de par beste hester her, synes jeg. Den avslutta, den må vi ha med. Den gikk bra sist. Nummer 4 Mira, så 20 meter bedre inne enn Norheim Faksine, og nummer 6 Gyldenjenta, som begge usikre. Jeg har nevnt nummer 1 Norheim Faksine til gangs I studiet, det har blitt mye galopp. Og nå hesten stor favoritt. Da mener jeg at det spillemessig at vi må gå imot. Da går den inn, vet du, Espen. Ja, det det han gjør. 10 Tronstorilla. Og du har brukt alle hester I løpet. Sånn det. 10 Tronstorilla, den har også gått bra løp. Yes. Tronstorilla. Nå har jeg satt på 5 hester. Hasse har jo sagt, han vil egentlig låse på 1 av 6. Så har Espen nevnt noen til. Stian? Ja, å spille Norheim Faksine. Det billigere å la være å spille henne, da. For hun galopperer alt for mye til å holde på med det. Men hun rett og slett veldig god I grunnlaget sitt. Når hun som sist gikk feilfritt, men jeg som favoritt så må hun spille sin mål slik jeg ser det. Gyldenjenta det, jeg enig med Espen, det usikre favoritter til de 10. Tronstorilla synes jeg var meget bra sist, samme med nummer 15 Tyrimai som det klare førstevalget mitt. Hun synes jeg var mektig, men å hente 20 meter på disse gode hestene ikke lett. Men vi skal huske på at det 8 hester på strekk, det betyr løpesnor, og en vanligvis litt treg Tyrimai kan få en litt bedre start enn det man kan tro da, fra 20 meteren, så det en par objekter som ikke rørt. For eksempel 3 Krokstad Uvita som kan litt helt enig. 4 Mira, den har absolutt en viss form og alt for lite spilt. Skal vi ha på Krokstad Uvita? Ja, jeg har hukket begge to, 3 og 4 programmet mitt, så jeg med på det. Hva sier du om Ingrid Maria? Hasse, han Frank Skubberø, han kjenner du vel godt? Ja, jeg kjenner han veldig godt. Nei, premie det veldig bra I det laget her. Vi skal til den femte avdelingen, og det et løp forbeholdt de stallansatte. Herman Tvedt, han får ansvaret bak favoritten Veronica Derm I dette løpet. Det I hvert fall favoritten per nå, grabber. Ja, den var ikke noe spesielt god sist. Den avslutta ikke noe bra helt tatt, så... Kan helt klart tas med, men 7 Rita Minder mener jeg skal på. Da det 11 Cezando som bra. 12 Kema Starlight har gått fine løp. Nummer 1 Fora, den satt fast sist. Kanskje nummer 3 Nobody som hadde en god avslutning. Det de hester jeg tror på. Ok, det blir en del hester fra Espen. Skal dere være med på å gardere litt her? 1, 3, 6, 7, 11, 12. Ja, det begynner å bli dyrt da. Men Espen jo ikke billig drift. Så. Men jeg enig I 7 Rita Minor. Det synes jeg et spennende uttak. Det en hest som I grunnlaget sitt har stått litt standby og skal det blitt herda litt I grunnlaget, om man kan si det det. Ufrivillig, sånn. Veldig god toer etter Hamptons I desember I fjor. Etter det så har det bare vært plunder. Når sier treneren I Trav og Galoppnytt, Stig Ingvar Fossen, at hesten trener fint, og det skoløs balanse som blir testet ut. Det en god fireårshoppe, som jeg har litt tro på, og at hun har for lite spilt. Det hun jeg enig I, 12 Kema Starlight, som
Er en god häst I grundlaget, 11 Sesando synes jeg gjorde et fint løp sist. Kusken kjenner hesten, det ikke noe minus I et slik løp. Enig at 11 og 12 skal tidlig på, at det interessante objekter som nevnt ellers. En Euphoria vel den jeg har litt tru på de som står bedre til, men 11 og 12 først på I mine øyne. Så det... skal vi ta bort det blir dyrt? Skal vi kappe 3 og 6 eller? Skal vi gå tidligere her? Vi ser han. Vi kan vurdere å kappe litt I den femte avdelingen når vi trolig må gå til å, skal vi si, redigere bongen litt. Vi oppe I 450 kroner når vi står igjen med to blanke ark I dobbeltløpene. Og først da til Valle Mattis, som har halvparten av pengene på seg I nuet hva gjelder V76-spillet. Ja, det synes jeg helt riktig. Det var veldig god sist. Og var Tane Rakkefanten der fra dødens, det synes jeg var en god prestasjon. Det står fint til her I dette løpet, både spormessig og grunnlagsmessig, så jeg tror på at nummer to, Valle Mattis, tar seg av V76-6, og her har vi også bilder av løpet sist, hvor det står og veier på oppløpet, men det går veien for Valle Mattis, en sterk prestasjon. Dere med på å spille banker på Valle Mattis? Jeg ble lang I trinnet sist og veldig imponert av Valle Mattis. Vi lanserte jo denne rakkerfanten her sist og skulle ha inn den. Men jammen var han god, Valle Mattis. Veldig god. Så at det en god sjanse og en veldig bra vinnemulighet fra dette sporet, ja, det tror jeg. Mm. Jeg enig I det, at Valle Mattis... fra et perfekt spor for hans del har en veldig god vinnersjanse. Spennende å se Odins Eld igjen da, etter han var med på dette uhellet på Bjerke hvor flere gikk I bakken der og hvordan han oppfører seg nå. Det jo en hest med veldig bra grunnkapasitet, men på den formen Valle Mattis har vist så tror jeg det fort vinner. Mm. 900 rekker før vi begynner på finalen. Det betyr 450 kroner. Vi skal prøve å lande dette rundt tusenlappen et sted, og da spørs det hva vi gjør med finalen. Har vi lyst til å ha på mange her, eller hva gjør vi? Jeg litt inne på at vi I hvert fall må ha på en hest som har en veldig, veldig bra form, Avalon. Og jeg har lyst til å vise det siste klippet hvor han møtte Lucifer I det som var Lucifers seiersløp 20. april. Lucifer I tet, det Flirting Beach midt I banen med høytomt som avslutter strålende. Vi har sett Flirting Beach og hva den har vist etterpå. Enda lenger ut kom Avalon, og han har gjort sånne avslutninger nå gang på gang på gang og har strålende form. Avalon med det rette ryggløpet avslutter nok en gang veldig bra og har god seiersjanse. Lucifer, hvis ikke det blir alt for mye trykker underveis I tet, så tror jeg at disse to har omtrent lik vinnersjanse I løpet. Mm-hmm. Ja, det et litt tallåpent løp, synes jeg, men jeg enig I de to hestene som har blitt nevnt. 1 og 4 har gode sjanser. 5 Gigantin Valley jo en bra hest da, når den fungerer. Nå har den ikke fungert ikke sist, så får vi se hvordan den nå. Det vel de tre hester jeg setter først på bongen, og så det noen andre hester her som også ganske gode. 11 Jet Voice, den står leit til, men ikke så gæren. 12 Tiger Nall jo også en bra hest, men kanskje litt lenge siden den vist noe, det vanskelig derfra. Hva lander vi på? 1-4, skal vi ha på flere, Espen? Vi har jo ikke råd til så mye med flere enn det, så vi må uttrykke... Da må vi gjøre noe annet et annet sted. Jeg mener nummer 5 Gigantin Valley, sånn som det står nå, at hvis den I orden igjen, så den god nok da. Ja, da vi litt dyre per nå. Skal vi ha på Gigantin Valley? For å komme med innspill, så tror jeg vi blir enda dyrere for 7 Geo Follow, de to siste løpene den har gjort, så må jo den spilles. Ja, ok. Voldsomme avslutninger I begge løp, og det en tøffing som tåler å gjøre litt. Har en flaks fra spor 6, så kan det absolutt gå. Ok, det høres ut som Stian også ganske urokkelig på det, og da må de fire få stå I bånd. Skal vi gå til å redigere I den femte avdelingen? Kappe ned litt der, eller det andre løp dere vil inn på? Vi var litt inne på dette I femte avdelingen. Ja, jeg var vel bare jeg som ventet nummer 3 Nobody, og det ikke veldig voldsomt tru på den, så vi kan gå ta bort den. Kanskje og det... Jeg synes at nummer 6 Veronica Derm ikke var noe spesielt bra sist, altså. Hvis favoritten favoritt, I nuet? Skal vi være harde og kappe men, favoritten? Må både 1 og 2 på I første. Nå lar jeg Veronica Derm stå enn så lenge, og så går vi til den første avdelingen. Jeg må ikke ha på 1. Skoglig Molly, som tredje valget per nå. Hvis vi tar av denne, da vi nede I 1200 kroner. Det ikke et solidt budsjett OGP-uka? Dette OGP-uka, så da sier vi at vi tar den litt på hern, den litt sånn overskridelsen der. Vi kjøper den. Ok,
Da er bongen ferdig komponert, og da er det jo bare å skru på gleden og nyte hele uka, Espen. Ja, det er det, for det er voldsomme ting som skjer til hele. Jeg gleder meg som en liten unge. Det er sånn, ja, det er deilig. Ja. Takk skal dere ha for deres vurderinger. Vi har landet en bong. Du får eventuelt lande din egen, og så får du lykke til med spillet.